Bjerkeng Blomster er en av Bodøs eldste og mest unike familiebedrifter. Vi har spesielt fokus på binderi og lager nydelige buketter, dekorasjoner, brude- og sorgbinderi. Opplev også vår innholdsrike interiøravdeling. Bjerkeng Blomster er fast leverandør til mange av Bodøs bedrifter. Blomster og service av beste kvalitet. Ring 75 58 12 80 eller se bjerkengblomster.no. Alt i blomster til enhver anledning.